Og kanskje det verste med selvkritikk, altså hvis det er sånn tre hovedkomponenter som fucker opp livet vårt med for mye selvkritikk, så er det at vi utsetter ting, at vi driver med en type presterer lavere enn vi egentlig kunne. Det gir oss prestasjonsangst, som kanskje er en tredje eller fjerde ting, da. Det gir en prestasjonsangst overfor oss selv også. At man, hvis man skal opptre foran noen, så er man jo synlig, og man vurderer, er man kanskje redd for å bli negativt vurdert av publikum. Men samtidig så blir du får en dobbel sceneskrekk, da, for du er også redd for å bli nedvurdert av deg selv. Og jeg er ganske sikker på at selvkritiske musikere for eksempel, kan spille en konsert som hele salen elsket, men så lenge de bomma på fire noter som bare de hørte, selv ikke de spilte i band med, hørte det, for så subtilt er det, men de merket at de bomma på fire noter, så kan de sitte bak scenen, backstage, og gråte etterpå, selv om de egentlig har levert helt konge. Fra den ytre publikummet, mens fra sitt indre publikum, som vet alt og ser alt, som vet alt du hadde planlagt å gjøre, og hvordan du ikke lykkes på alle områder, så får du kritikk av deg selv. Og da dropper du kanskje neste konsert, selv om du er helt rå i alle andres blikk. Så dette er fryktelig mange negative konsekvenser ved dette her. Men som jeg sa, kanskje den tredje eller fjerde, den verste, er den at det også fører til at mennesker som har høy grad av selvkritikk, har veldig sjelden veldig nære, genuine relasjoner. Det skaper også avstand mellom deg og andre. For denne hele tiden kommentatoren på at du ikke er god nok, det vil også anspore deg til å ikke avsløre deg selv og fremstå på en måte som med en type fasade som er tykkere enn hvis du er fornøyd med deg selv og tenker at du er god nok. Da har du ikke behovet for denne fasaden. Så mennesker med høy grad av selvkritikk er ofte ensomme også. De skaper avstand til andre fordi de større grad spiller det sosiale skuespillet for å ikke bli avslørt som udugelig.